Kjære trone, jeg gleder meg over denne anledning til å henvende meg til dere nå ved fastetidens begynnelse. For få uker siden avsluttet vi juletiden, og maskeonsdag innledes nå denne nye tid i kirkeåret. I julen viser Gud oss hvor langt han er villig til å gå for å leve i fellesskap med oss mennesker. Efter Kristi fødsel er vi på en ny måte knyttet til Gud nettopp gjennom vår menneskelighet. Og Guds menneskelighet lærer oss hva det vil si å være sant menneske. Dette innebærer at også den fysiske faste kan knytte oss nærmere til ham som åpenbarer sitt ansikt i Jesus Kristus. Kroppen er altså ikke ubetydelig i vårt gudsforhold, og fra evangeliene vet vi at Kristus selv fastet. Men hvordan kan så fysisk faste knytte oss nærmere til Gud? Lengselen efter Gud ligger naturlig i alle menneskers hjerter. For mennesket er skapt i Guds bilde og likhet. Derfor sier den hellige Augustin: «Mitt hjerte, Gud, er urolig inntil det finner hvile hos deg.» Og naturlig lengsel efter Gud manifesterer seg ved at vi som mennesker aldri slår oss til ro med det vi har. Vi lengter alltid efter noe bedre, noe større, noe raskere. En raskere datamaskin, en flottere bil, en mer atletisk kropp, et finere hus. Dette jaget kan ofte bedøve den naturlige gudslengsel i oss, men kortvarig lykke og tilfredsstillelse vil aldri gi oss den ro og egentlige lykke vi jakter efter. Den finner vi først når våre hjerter finner hvile hos Gud. Legemlig faste minner oss helt konkret på vår menneskelighet og vår avhengighet av Guds gaver. Ved legemlig faste skaper vi plass for Gud i våre liv. Og når vi gir Gud plass, utvides våre hjerter også for andre mennesker. For der hvor Gud er, der er sann menneskelig kjærlighet. Den kjærlighet som er rettet mot andre. Det er nettopp denne kjærlighet Jesus åpenbarer på korset, da han gav sitt liv for oss. Hvilken form for fysisk faste vi velger kan variere. Jeg vil anbefale dere alle å bestemme dere for noe helt konkret og gjennomførbart. Om maven noen ganger skulle rumle, så la den minne deg på og be en bønn, og gi almisser til dem som for lengst har måttet vende seg til sult. Da har fasten allerede utvidet ditt hjerte. Har du en kostbar vane, kan du pleie den litt mindre, eller oppgi den helt i fastetiden. Slik kan du la andre få del i din rikdom. Jeg vil som alltid særlig anbefale Caritas fasteaksjon. Men den som bare gir penger, gir for lite. Å gi handler om så meget mer enn penger. Ingen er så fattig at han ikke har noe å gi. Du kan dele mer av din tid med andre. De fleste av oss har nemlig tidstyver i hverdagen. Det værer seg overdreven TV-titting, internettbruk eller kanskje trening. Hva med å slå av fjernsynet for heller å ringe enn du vet sitter alene? Hva med å la være å sjekke e-post om kvelden for heller å være mentalt til stede for dine nærmeste? Eller la smartmobiltelefonen ligge ubrukt til du går ut døren om morgenen, slik at du kan senke skuldrene og rekker en liten bønn. Ved å jage tidstyvene på dør, skaper vi tid og rom for å søke Gud.
denne verdens støy kan legge hindringer i veien for den sunne og dype menneskelige refleksjon. Demonen Tommeskrue i C.S. Lewis-klassikeren Djevelen dypper pennen omtales støy som djevelens eneste forsvar mot dumme samvittighetsskrupler, mot betenkeligheter som skaper fortvilelse og mot umulige krav. Ikke alle besitter den luksus at de kan oppsøke et stille sted, men jeg vil råde dere som kan klare det til å forsøke. La oss i denne fastetid øve oss i å være til stede. Vi kan alle bli flinkere i ekte tilstedeværelse, for Gud, for andre og i vårt eget liv. Jeg ønsker dere alle en velsignet fastetid.